Da ønsker vi velkommen til novembermøtet i pressens faglige utvalg. Vi har i dag 13 saker til full behandling, hvor det er to er lukka. En av dem har vi allerede behandlet, så vi skal gå nå på de åpne sakene. Vi tar først en presentasjonsrunde. Jeg heter Ellen Opphaug, jeg er nestleder i utvalget og leder dagens møte, siden Anne Veideråsen har forfall. Jeg jobber i Fredrikstad Blad som journalist, og er da oppnevnt for journalistene. Jeg heter Ådne Lunde og jobber som journalist i Bergens Tidende. Er oppnevnt for journalisten. Frode Hansen, ansvarlig redaktør i Dagbladet, er oppnevnt for redaktørene. Ylva Lindberg, direktør for strategi og kommunikasjon i Norfund, er oppnevnt for allmennheten. Kjersti Torbjørnsrud, forsker ved Institutt for samfunnsforskning, oppnevnt for allmennheten. Ingrid Nergården Hjortveit, sekretariat i PFU. Arild Tvelstad, også sekretariat i PFU. Tore Hansen, sekretariat i PFU. Mathias Fedler, samme. Eirin Larsen, Dagens Næringsliv, oppnevnt for journalistene. Eivind Justad, sjefredaktør i Fedelandsvennen og oppnevnt av redaktørene. Ingrid Rosendorf-Joyce, til daglig generalsekretær i Caritas, oppnevnt for allmennheten. Elin Floberg-Hagen, generalsekretær i Pressforbundet. Takk. Da starter vi dagens møte med et lite stolskift her, da det er Fredrikstad Blad, hvor jeg jo jobber, som er første innklaget medium. Så da er det Ådne som skal lede behandlingen av den saken. Ja, da er vi klar for sak 129-24, Vidar Skei mot Fredrikstad Blad. Og da er det vel, Trude som skal. Fredrikstad Blad publiserte i mai en artikkel om at leietagere ved fagbevegelsens campingplass i Fredrikstad, feriehjemmet Solviken, raste mot høye strømpriser. Videre fulgte avisen i juni opp med tre artikler der det ble hevdet at Solvikens styreleder, Vidar Skei, som også er lokal LO-leder og bystyrerepresentant i Fredrikstad, citat, skal bo gratis, citatslutt, på ei hytte på Solviken, og, citat, betaler ikke skatt til fellesskapet av fordelen man får, citatslutt. Klager. Vidar Skei opplevde avisomtalen som spekulativ og misvisende, og at det ble fremstilt som at han har utnyttet sin posisjon. Klager påpekte at han har benyttet hytta i forbindelse med dugnad for campingplassen, og at han ikke har fått noe gratis grunnet rollen han har, noe journalisten ble orientert om. Skei var også kritisk til publiseringen av et bilde fra hans Facebook-side samt avisens bruk av anonyme kilder. Han stilte spørsmål ved opplysningskontrollen og anførte at påstander ble fremstilt som fakta. Slik klager så det, fikk han heller ikke tilstrekkelig mulighet til å forsvare seg og få frem sitt syn. Ifølge klager var premissene for omtalen dessuten uklare, og han anførte at det var umulig å få sitatsjekk. Medie. Fredrikstad Blad anførte at det å bedrive kritisk journalistikk mot makthavere som klager er i kjernen av medienes samfunnsoppdrag. Ifølge redaksjonen var omtalen basert på grundig kildekritikk. Avisen viste til at opplysninger fra troverdige kilder ble sammenholdt mot annen dokumentasjon. Videre anførte Fredrikstad Blad at en tilstreber åpne kilder, men at det var nødvendig med en viss grad av anonyme kilder for å få frem faktaene i saken. Klager fikk også mulighet til å kommentere alle påstander, fremholdt redaksjonen. Slik avisen så det, ble premissene dessuten klarlagt i det klager ble konfrontert med misnøyen og fikk spørsmål om han betalte leie for hytta. For øvrig anførte Fredrikstad Blad at klager ikke ba om sitatsjekk, og at han ville fått det om han hadde spurt. Avisen mente også at den måtte kunne publisere bildet fra klagers offentlige Facebook-profil. PFUs vurdering. Pressens faglige utvalg, PFU, forstår at det oppleves belastende å bli utsatt for et kritisk søkelys.
Men personer som besitter fremtredende roller og posisjoner i samfunnet, slik klager gjør, må akseptere medienes søkelys. Det er imidlertid en forutsetning at mediene samtidig tar de hensyn som Vær varsom-plakaten krever. PFU merker seg at klager har anført en rekke brudd på Vær varsom-plakaten. Selv om alt er vurdert, omtales bare det mest sentrale her. Utvalget konstaterer at Fredrikstad Blad har latt leietagerne som er kritiske til strømprisen ved Solviken feriehjem få uttale seg anonymt. Anonyme angrep kan være krevende å forsvare seg mot. Det vil også være vanskeligere for publikum å vurdere troverdigheten i det publiserte når man ikke vet hvem som står bak. Som det går frem av Vær varsom-plakatens 3.1, skal kilden for informasjon derfor som hovedregel identifiseres. I dette tilfellet ser utvalget at det handler om kilder som har ytret seg på feriehjemmets lukkede Facebook-gruppe, og at klager er kjent med diskusjonen og misnøyen, og at han også får kommentere denne. Slik utvalget ser det, må kildebruken i denne sammenhengen derfor aksepteres. Videre konstaterer PFU at Fredrikstad Blad også henviser til anonyme kilder som bakgrunn for omtalen av at klager skal ha bodd gratis på en hytte på Solviken, og at han ikke betaler skatt av fordelen han får. Slik utvalget ser det, utløser dette klagers rett til samtidig imøtegåelse, jamfør Vær varsom-plakatens 414. Utvalget merker seg at avisen har vært i kontakt med klager om saken, og at han er blitt konfrontert med de anonyme kildenes påstand om gratis hyttebruk. Klager er også blitt spurt om han eventuelt blir fordelsbeskattet av bruken. Ettersom klager har fått svaret på dette, finner utvalget at klagers imøtegåelsesrett er innfridd. PFU forstår likevel at klager reagerer på fremstillingen og opplever den misvisende. Utvalget understreker pressens rett til å sette søkelys på mulige kritikkverdige forhold, men viser til at det må tas nødvendige forbehold når man ikke har tilstrekkelig dokumentasjon. Som det går frem av Vær varsom-plakatens 3.2 om kildekritikk og opplysningskontroll, må redaksjonen utvise ekstra aktsomhet ved bruk av informasjon fra anonyme kilder. I dette tilfellet ser utvalget at klager har avvist påstandene om gratis hyttebruk, og at han derfor også har svart benektende på spørsmålet om skatt. I lys av dette finner utvalget det problematisk hvordan Fredrikstad Blad likevel gjennom konstaterende formuleringer fremstiller det som at klager faktisk har bodd gratis, og at han trolig skulle betalt skatt. Utvalget kan ikke se at avisen har kilder som dokumenterer dette, jamfør Vær varsom-plakatens 3.2, og lander på at Fredrikstad Blad skulle tatt større forbehold i fremstillingen. Fredrikstad Blad har brutt god presseskikk på Vær varsom-plakatens 3.2. Ja, hvem ønsker å innlede diskusjonen om denne? Ingrid? Ja, kom inn. Ja, det er enig i Fredrikstad Blad om at det er kjernen av oppdraget og driver journalistikk på maktpersoner, men denne saken fremstår som litt merkelig. Det har vært en litt merkelig prosess rundt det. Jeg tenker det med de anonyme kildene, det er greit nok. Det også kommer fra denne Facebook-siden, og det er ikke noen nye påstander og opplysninger. Men det er noen problemer knyttet til 414. Det ene er jo, altså han får jo da svare ut påstandene, også de anonyme. Det er fint. Men så får han jo beskjed om at det ikke blir en sak. Og så kan du si at som rutinert kilde så burde han kanskje ha sagt at hvis det likevel blir en sak, så vil jeg ha sitatsjekk. Men jeg synes at det fremstår som en uryddig prosess. Jeg kunne i hvert fall tenkt meg at hvis jeg hadde snakket med en journalist, og journalisten hadde sagt at jeg tror ikke det blir noen sak, så ville jeg tenkt at da trengte jeg egentlig ikke å følge opp med det. Så det synes jeg er problematisk da. Så synes jeg det er problematisk og litt spekulativt å fremsette påstander om at han har skattet av den fordelen når han, altså han har sagt at han ikke har skattet. Men det er litt sånn, når har de sluttet å slå deres kone-logikk, tenker jeg. Du kan ikke først sier nei til det ene, så har du åpenbart ikke skattet av det andre heller, hvis du ikke har hatt fordelen, og da fremstår det litt spekulativt å bruke det. Så jeg tenker at det brudd på 3.2 er ganske, for meg ganske åpenbart, så langt. Det er manglende kildegrunnlag, eller i hvert fall så har man ikke tatt hensyn til de kildene man har hatt, og man er konstaterende i
konklusjonen på det. Så jeg er enig i brudd på at Fredrikstad Blad har brutt 3-2 i Verbar samplakaten. Ja, det var det, Eivind. Ja, nei, denne her saken, den har brukt litt tid på, må jeg si, for det er veldig interessant. Er det, bare for å spørre, Trude, er det publisering nummer 2 som vi feller? Altså, jeg mener jo, altså, jeg synes det er grunnlag å stille spørsmål om det er motsatt at han ikke disponerer den hytta gratis. Ikke sant? Jeg er tvert imot, så synes jeg det kommer fram i alle sakene at ja, han bor jo der gratis. Og det bekreftes av, er det vaktmester eller hvem det er som sier, han har aldri betalt. Og det er altså et forhold som har pågått over veldig mange år, begrunnet med at ingen andre kan bo der fordi at den er så dårlig stand. Og jeg synes Fredrikstad Blad her er det i kjernen av maktkritisk journalistikk og av en kjent politiker og fagforeningsmann som åpenbart har noen fordeler. Det er sikkert veldig mange som kunne tenke seg å disponere en gratis hytte i Engelsviken, som er et utrolig vakkert sted. Så det er selvfølgelig riktig av Fredrikstad Blad å belyse den saken her. Og uten å gå for liksom, i detalj på metodikken, så har han fått alle muligheter til å svare. Han påstår at han har bevis på at han ikke har bodd der gratis. Kan han ikke da legge de fram? Fredrikstad har gjentatt stille spørsmål. De har vært forbilledlige på når han velger heller å bruke Facebook enn å svare avisen. Så gjengir de det konsekvent, tar inn Facebook-meldingen hans, lar han få tilsvar på den måten. Så jeg er veldig i tvil om jeg, og heller vel mot at jeg ikke synes det er et pressetidsbrudd her. Jeg stiller også spørsmålet det vi skriver på slutten der, om at i lys av dette finner utvalget at det er problematisk hvordan Fredrikstad Blad likevel gjennom konstaterende formuleringer fremstiller som at klager faktisk har bodd gratis. Som jeg mener de gjennom sin journalistikk har vist at han gjør. Og så skriver vi at han trolig skulle betalt skatt. Jeg kan ikke se at Fredrikstad Blad har skrevet at han trolig skulle betalt skatt. De har stilt spørsmål om er dette noe du burde fordelsbeskattes av. Så jeg tror, jeg finner i hvert fall ikke igjen at de har påstått det, da de har stilt spørsmål. Og de gjør det også gjennom oppfølgingssakene, sak 3 og 4, det kommer tilbake til det, det blir jo en sak både for styret, diskutere skattemyndigheter. Jeg synes egentlig Fredrikstad Blad har gjort en god jobb her, altså. Men jeg er spent på å høre hva andre mener. Hvis alle mener det er klart brudd på 3-2, så jeg synes ikke det er det. Dette er profesjonelle kilder som da får jo komme tilbake og tilbakevise om han har disponert en hytte gratis. Og jeg har lest dette mange ganger, og jeg kan ikke skjønne noe annet enn at han faktisk har disponert en hytte gratis i veldig mange år. Ylva? Nå må jeg begynne å tenke meg om litt igjen her, Eivind, for jeg er i utgangspunktet enig at det er brudd på 3-2, selv om det er absolutt riktig og viktig å belyse denne type temaer. Så hadde jeg to refleksjoner, eller tre kanskje. Den ene er den med anonyme kilder. Jeg synes at det er akseptabelt, men allikevel at det er viktig å være varsom i bruken av anonyme kilder, og særlig i en sånn situasjon som dette, hvor det kan være en del egeninteresse. Og når kilder får uttale seg anonymt, så kan jo det også påvirke hvordan de uttaler seg. Noen ganger på en god måte, ved at de kan uttale seg mer åpent og ærlig, men kanskje noen ganger, og det vet vi jo, når man skjuler seg i kommentarfeltene, så kan det betyr at det kanskje blir litt andre type utdannelser i negativ forstand, men jeg har likevel konkludert med at det er innenfor. Og så er jeg enig i dette med at samtidig imøtegåelse er ivaretatt, men det problematiske er jo at informasjonen derfra reflekteres ikke godt nok i saken. Så liksom, kan man da konstatere at han har ikke betalt skatt, men det er jo fordi, og så kan vi diskutere det i vinn med, som jeg leste det først, og at han ikke har fått en fordel. Så da blir det jo feil å konstatere at man ikke har betalt skatt hvis man ikke har hatt en fordel å betale skatten av. Så jeg følte deg langt på vei, Ingrid, i det resonemanget der.
Men nå skjønner jeg jo at du, Eivind, leser det på en annen måte, at du mener at det faktisk er godt gjort at han har bodd gratis på denne hytta og disponert den hytta på en måte som utløser fordelsbeskatning. Jeg leser det nok ikke sånn, men jeg vil gjerne høre litt hvordan andre leser det også, for det er jo det som er kjernen i saken her på 3-2. Det er ikke lagt frem bevis på at han ikke har disponert den gratis. Altså, og da er det betimelig å stille spørsmålet om er dette da en fordel som jeg forsvarer at de har gjort. Bare en ting til, og det er mulig at jeg misforstod deg, Eivind, men de konstaterer jo i ingressen, så sier de da, men AP-politikeren som også er styreleder i Solviken feriehjem betaler ikke skatt til fellesskapet av fordelen han får. Det leser jeg som konstaterende. Ja. Så det var en av grunnene til at jeg landet der jeg gjorde da. Foreløpig. Tror det. Det er jo det med det de mente å vise til i uttalelsen. Og så det sette tonen. Ja, det er også veldig tvil på fellelse på 3-2. For å følge opp Øyvind, sant? Hva er det egentlig Fredrikstad Blad, på sak 2, det er det vi snakker om. Hva er det egentlig Fredrikstad Blad forteller her i ingressen? I minst 7 år skal bystyrerepresentant og LO-leder Vidar Skei ha bodd gratis på denne hytta i Engelsviken. Ja, det står jo i sak 2. Altså, han svarer nei på spørsmålet, at han har bodd gratis. De har en vaktmester som sier, Skei bor jo der når han har vakt, da skal han heller ikke betale noe for det. Det er jo riktig, ettersett. Så får vi vite 9 dager senere, når nestlederen i Fellesforbundet lokalt uttaler seg, mer bakgrunn for hvorfor de bor der gratis. Han har jobbet dugnad, han har vært der og jobbet, og alle andre som jobber dugnad får også bo der gratis. Så det er liksom, så er det jo spørsmålet, sant, som Eivind også var inne på, hvorfor informerer ikke da ved første kontakt, når det første spørsmålet kommer om dette, hvorfor informerer ikke Skei eller andre årsaken til at han faktisk bor der gratis? Det kan du stille spørsmål med. Altså konklusjon, han har bodd gratis der, han har hatt vakter, han har dugnad i 400 timer, og han har jobbet med juridiske saker. Som andre har han da hatt overnatting. Så det gjelder skattebiten. Der slår det fast. Men AP-politikeren, som også er styreleder i Solviken feriehjem, betaler ikke skatt i fellesskapet av fordelen han får. Her følger jo avisa opp, i sak 3 og 4, hvor det kommer frem at de har dialog med skattemyndighetene om dette, senest i 2023. Så da, det er jo riktig at han bodde der, det er riktig at de ikke har betalt skatt, men det er dialog med skattemyndighetene om dette. Så da er det jo 2 hovedspørsmål. Som jeg må stille meg. Hvis vi skal felle på 3-2 da, burde Fredrikstad Blad eventuelt være tydeligere på et tidlig tidspunkt på hvorfor han har bodd gratis der, og hvorfor de ikke skatta det? Burde de tatt mer forbehold? Hadde de nok informasjon til å faktisk slå det fast, eller burde de tatt forbehold, skal ha, eller noe sånt? Så jeg er liksom, på Eivind, veldig usikker på om det er en fellelse på 3-2. 4-14 mener jeg er ok i min bok. Altså, klager er blitt konfrontert med påstandene av faktisk art. Men så er det altså 3-2 på sak 2, vi egentlig snakker om. Ja. Da var det Ingrid Soborn replikk. For å prøve å skjønne litt, så jeg tenker denne ingressen da, hvis det er den vi snakker om, i minst 7 år har bystyrerepresentant bodd gratis på denne hytten. Jeg opplever det som en sånn, hvis du har bodd gratis et sted, så har du har fått en eller annen gode da. Men hvis du har jobbet et sted og måttet overnatte, så er det ganske annerledes i min bok. Så jeg opplever at det her spilles det opp, altså det er i hvert fall en spekulativ måte å skrive det på da. Altså, jeg har jo gratis kontor. Altså, jeg sitter midt i Oslo sentrum hele arbeidsdagen min. Jeg kan til og med overnatte på sofaen hvis det blir en for lang vakt, liksom. Men jeg vil likevel ikke si at jeg har hatt gratis overnatting i Oslo sentrum. Så det er liksom noe med
det gir inntrykk av en enorm fordel, og som følges opp med at han da ikke betaler skatt av denne fordelen med å jobbe dugnad på hytten. Så for meg gir det et helt annet bilde enn det jeg mener det er grunnlag for, da, og at de forbeholdene bør være tatt. Eivind har bedt om ordet, så Eirin. Ja, men dette starter jo med denne saken om strømpriser, ikke sant? Det er jo, dette er klassisk journalistikk, og så får avisen tips om at ja, men hvorfor bor han gratis på denne hytta? Det er jo, selvfølgelig må man undersøke det. Dette er en fagforening, de bør ha all mulig interesse av å ha sysaken i orden, og kunne dokumentere det som. De gjør jo ikke det. Så det henger jo der. Ja, men bor han gratis, eller gjør han ikke det? Og så kan du si, ja, nei, det er fordi han jobber dugnad, og sånn jeg leser saken på det, så var det ikke sånn at andre også bytte på en hytta. Det er kun han som bor der, men de andre får låne noen andre hytter hvis jeg er på dugnad. Det virker på meg som at den lederen har denne hytta til disposisjon. Og ikke bare et halvt år mens de skal pusse den opp, men over år. Og det er det riktige av Fredrikstad å belyse. Og de stiller spørsmål, og de får dårlige svar på dette. Og de følger det opp. I den sak nummer tre så vil de fortsatt ikke svare, men de sier at nå blir det en styresak. Altså de har behov for å få rydda opp og klarert dette her, for de har jo ikke noe dokumentasjon. Og da skriver han jo igjen på Facebook at han kan bevise at det Fredrikstad skriver er usant. Det gjengir avisa forbilledlig i artikkelen, at han påstår det, og så spør de på nytt om bevis. De spør om regnskap, de spør om det finnes en avtale på dette. Det kommer fram også om han har gratis strøm der. Og så får han bare svar om at det må styrebehandles. Og så følger de opp i en sak til. Og da bekreftes det at ikke det finnes noe avtale. Men da de sier at det brukes i forbindelse med jobb, men bekrefter vel her også at han bor der gratis. Og så sier de at de skal rydde opp og undersøke saken og så videre. Og når det gjelder da det med skatt, så synes jeg at de gjør egentlig en god jobb, for det er ok hvis du har den gratis, er det da en fordel som skal beskattes. Det vil de ikke han svare på. Da spør de skatteetaten, bruker de som kilde, får en god forklaring på det, at hvis det er en type firmahytte, og det er færre enn 10 som bruker den, så ja, da skal du fordelsbeskattes. Så, og jeg mener også, tilbake til det som står i uttalelsen, at det er forskjell på at når vi skriver og slår fast at han ikke betaler skatt, og om de hadde skrevet at han burde ha betalt skatt, altså at de mener, jeg leser uttalelsen som at Fredrikstad Blad har skrevet at han burde betalt skatt, og det mener jeg at ikke de har gjort, de har bare stilt spørsmål ved det, og slått fast at han ikke gjør det. De har slått fast at det er en fordel. Ja, å låne en hytte, eller disponere en hytte gratis, er jo en fordel. Å være på en dugnad, det er vel det det handler om da. Ja, jeg skiller også mellom å bo og det å oppholde seg når man utøver et verv eller gjør en dugnadsjobb. Jeg leser også dette som at Fredrikstad Blad går langt i å konstatere at dette er en fordel som burde fordelsbeskattes. Jeg leser også det i spørsmålene som stilles. Og hvis jeg forstod Frode riktig, så tenker jeg jo at det at han er i dialog med skattemyndighetene senere, det anser jeg jo som helt naturlig når dette har blitt problematisert, så vil det jo være sånn at jeg ser jo ikke det som en sånn innrømmelse av skyld, eller at han var enig i at det var et problem, men vil det være en naturlig måte å følge opp denne saken på. Det skrives jo også om konflikt mellom journalisten og klager her. Uten at man kan vite det, om det er en personlig konflikt, så virker det jo som om det er liksom brudd i dialogen som har kommet i veien for den journalistiske prosessen her. Det virker som det er mye krøll på linja som forkludrer fremstillingen av saken. Og det vanskelig å vite om det er det som er grunnen til at det har blitt at saken ikke har kommet godt nok frem, men jeg mener i hvert fall at det mangler informasjon i spesielt sak 2. Mener vi det mangler informasjon? Og det gjør det åpenbart, at det er mer forklaring, sant? Men er det fordi at klager og andre ikke vil opplyse saken?
Det er jo egentlig der vi står. Ja, det er det jeg lurer litt på. Ja. Det er, hvis vi skal felle på 3-2 her, hvilke opplysninger mener vi at Fredrikstad Blad ikke har kontrollert godt nok? På publiseringstidspunktet. Hva er det de ikke har forsøkt, eller gjort alt de kan for å kontrollere? Må vi jo nesten svare opp da. Og du, Kjersti? Jeg sitter og tenker og funderer her, rett og slett, fordi det blir på en måte, det er ganske sånn detaljbasert om altså forholdet mellom titel, ingress og hva som er dokumentert. Jeg vil egentlig gjerne... Jeg er litt rett og slett i tvil. Jeg vil gjerne høre sekretariatet liksom, begrunne litt hvorfor de har kommet frem til og hvordan de hører debatten som nå går. Ja, altså når det er felt på 3-2, så er det jo sånn at man har felt på 3-2 tidligere saker der man nettopp ikke... Altså, det vi sier her er jo at det ikke er tilstrekkelig dokumentert, at man skulle tatt større forbehold. Det er det han sier. Så er ikke det nødvendigvis at de ikke har kontrollert nok og gjort det de skulle. At de ikke har fått, når de ikke har fått de svarene... Altså, poenget er at de har ikke fått de svarene som gjør at det er helt dokumentert til å konstatere sånn som de gjør for eksempel i ingressen. I oppsummering så skriver de jo at han har bodd gratis på hytta. Ja, den korte oppsummeringen i faktaboksen. Altså, de formuleringene som blir brukt, de konstaterende formuleringene, skulle det tatt mer forbehold i. Det gir, sekretariatet har jo vurdert det sånn som Ingrid sa det da, at det gir et annet inntrykk enn det som ligger i saken sånn som man står nå. Og så kan jo ikke mer si hva som er riktig her. Hva som er sant eller usant, sånt er det jo i mange saker at hverken PFU eller journalistikken kan alltid si hva som er endelig sant, men da må man nettopp ta det i forbehold når man presenterer det, og det mener man ikke gjort tilstrekkelig her, at man da ikke har det grunnlaget til å bruke de konstaterende formuleringene som er brukt her, at det gir totalt sett et litt mistvisende fremstilling da, når de skriver det de gjør for eksempel ja, i ingressen da, at han betaler ikke skatt av den fordelen, er det en fordel? Sånn, det hører vi jo, her er det jo ulike oppfatninger av det, og vi har lagt til grunn den oppfatningen at vi ikke kan si at det er en fordel utifra det som foreligger her. Ja. Altså, ja. Som jeg hører det litt, så virker det for meg som om redaktørene her er veldig opptatt av hva som nevnes i brødteksten og ikke, mens de jeg hører at man synes at man kan ha en ganske konkluderende titel og ingress så lenge på en måte jobben er gjort i brødteksten. jeg er enig at når man sier at man ikke har betalt skatt til å ha fått en fordel av det, så har man på en måte tatt en stilling i saken. Jeg reagerte også litt på den første artiklen, for jeg leser alltid artiklene først, før jeg på en måte får se hva som er klaget på. Og da sto det egentlig ingenting om at Engelsviken campingplass er eid av fagbevegelsen. Så jeg leste det som om Skei hadde en personlig vinning av å sette opp disse strømprisene, bare for å si noe som har etterlatt inntrykk. Jeg opplever at det er vinklet veldig mye på at som om han på en eller annen måte har kommersielle interesser her. Så jeg synes at første saken også var unyansert. Det burde vært opplyst at det er fagbevegelsen som er den, og at han ikke, at det ikke er han som på en måte... at han ikke er en vanlig privat eid forretning. Ja, altså det er jo en god del med denne saken her. Altså åpenbart en del bakenforliggende forhold. En god del bakenforliggende forhold som gjør at dette ikke er blitt opplyst sånn som det kanskje burde ha blitt. Men det er jo også litt vanskelig å forholde seg til, for at der er det jo også uenighet om dette er en langvarig strid, og om de har en pågående konflikt. Og, altså det er liksom ord mot ord. Og så er det disse to artiklene, altså den første om strømpriserne, jeg er glad for å se det sånn for at forslaget til uttale tar opp dette med anonyme kjelder. For jeg forstår ikke helt at det skal være nødvendig med en slik mengde med anonyme kilder for å opplyse at det er høy pris på strøm på en campingplass. Altså det virker rett og slett det virker litt uforståelig, men det er noe gjort sånn. Og det er vel vanskelig å
og felle på det, men det er jo problematisert i uttalen, og det synes jeg er godt og veldig på sin plass. Og det er jo veldig rart at når disse kildene går ut på Facebook med denne kritikken, at de ikke da kan og framføre den i offentligheten. Og så når det gjelder 414, så er det jo det er jo veldig viktig at kildene får konkrete beskyldninger å forholde seg til. Og her kan det se ut som om det formidler en hel masse spørsmål og beskyldninger i en slags sånn samle e-poster. Og det er jo ikke en ideell måte. Det er ikke en ideell måte å gjøre det på. Men samtidig så er jo spørsmålene framlagt. Og så er det kvittert med veldig korte svar som ikke opplyser saken noe særlig. Men jeg konstaterer jo at spørsmålene er der, og påstandene er der. Så det er jo også, jeg er jo enig i at det er veldig vanskelig å felle på 414. Og så er det den artikkel 2 da. Den har jo en titel som peker fremover. Det er jo en ting. Det ser ut som den skal fortsette med dette. Det får de nå diskutere. Men det er jo en grammatisk sak. Og så er jeg, som flere andre her, jeg har vært veldig i tvil om det er rett å felle på 3-2. Og det er utifra at det er på en måte, sånn som jeg leser saken i hvert fall, så er det faktisk rett at han har bodd der uten å betale leie for det. Han har brukt denne hytta ganske mye uten å betale leie, og så er det en lang forklaring som vi får her i utvalget om at han har jobbet dugnad og hatt en god grunn, og at dette er en vanlig måte å gjøre det på. Men den kom ikke, det kom jo ikke fram i artikkelen. Det blir ikke opplyst, og det er jo, der lå jo muligheten. Og så skriver jo klager at han ikke har forstått at dette ble et tema. Men det er jo vanskelig å... Det er jo vanskelig å... Altså, han har fått spørsmålet og har svart veldig kort. Og så er det jo også et faktum, og det blir jo bekreftet av denne her daglige lederen på campingplassen, at han faktisk har bodd gratis, og så er det en lang forklaring rundt det som ikke er kommet med, som ikke er kommet fram. Og det kan jo neppe... Det kan jo neppe avisen lastes for. Og til dette med at han ikke har betalt skatt, han har ikke skattet. Og så er det jo også uklart om man er skattepliktig for det, men det er jo rett, altså det er jo på en måte rett opplysninger, og kan vi da felle på 3-2, det er det jeg har, som flere andre har lurt på. Ja, tror det. Han daglig leder, han sier jo da at han har bodd der når han har vakt, da. Bare så den opplysningen er jo noe mer. Det står jo ikke at han har bodd der for å ha ferie. Så det er jo forskjell på når du har vakt, er du på jobb på en måte, eller om du har dugnad. Så om han selv hadde sagt at han brukte han hadde dugnad, om det er en avgjørende for den. Ja. Men det jeg tenker på, det er jo ikke opplyst i artikkelen, om han faktisk har... alltid har jobbet når han har vært der, eller om han av og til har vært der uten å jobbe. Altså, det er jo ikke... Ja, det er det bare det som han sier, at han har bodd der når han har hatt vakt. Eivind? Ja, enig i veldig mye av det du sier der, Odne, og det er akkurat mitt poeng også. Og i forhold til det at de burde tatt med forbehold, det er jo der jeg mener de tar forbehold gjennom spørsmålene sine, eller undersøke saken. Og det kan, når de spør, har du bodd der gratis? Nei. Ok, da må du undersøke mer. Og det har de gjort ved å stille spørsmål. Finnes det noe? Er det en avtale her? Hvordan er det forholdene her regulert? Det er jo over oppsiktsvekkende lang tid, tenker jeg, at du disponerer en hytte i et ferieparadis, begrunnet med at den er så dårlig forfatning at det er kun en som kan bo der. Så det er en del ting jeg gjerne skulle ønske at Fredrikstad hadde spurt mer om. Men ut fra det som foreligger der, så,
så synes jeg det veldig vanskelig å felle de på 3-2, for jeg, da spør jeg hva er det de skulle kontrollert bedre, og på hvilken måte. Ja, Ylva, og så Eirin. Ja, en kort ting på det med konstaterende, altså i artikkel 4 også, så omtales jo dette her som gratis hytta. Og så er det også da Vidar Skeis gratis bruk av den omtalte hytta, og det synes jeg også er da, for en ting er hvis du da bruker det i embedsmedfør, altså for det du driver med dugnad, men her står det jo gratis bruk og gratis hytta, og det synes jeg går ganske langt i å konstatere. Og det kan være at det er sånn, men det er jo ikke, det vet jo ikke vi. Er det sånn at han brukte den i, til ferier og massevis av andre ting, eller utelukkende til dugnad? Det kan ikke vi vite ut fra det som ligger her, og da mener jeg at de burde tatt mer forbehold i måten de omtaler det på. Og derfor så er det en 3-2 for meg. Jeg kan bare stille spørsmål tilbake. Poenget er at dette er jo som sagt en fagforeningsleder. Det er strenge regler for sånne ting. Så hvis alt det er skjønnsordnet her, hvorfor legger han ikke da det fram? Jo, det er dokumentert. Her er dagboka, dugnad, sånn og sånn. Ikke sant? Hadde han bare lagt det fram, så hadde jo ikke dette vært noe problem. Men det er jo fravær av det. Det finnes jo ikke den type dokumentasjon. Som jeg mener kommer greit fram. I hvert fall hvis du leser alle sakene i denne serien da. Ingrid, og så Kjersti. Ja. Jeg tenker, hvis vi skal være på det hypotetiske med hva han kunne gjort, så kunne jo også Fredrikstad Blad ha problematisert akkurat det, og sagt at vi synes det er veldig rart at ikke vi får noe bedre svar på dette, siden du er en fagforeningsleder og burde kunne vise dette. Så her har vi ikke klart å, og da hadde man jo tatt et forbehold hvis man hadde på en måte problematisert det, men her slår de det fast, som jeg opplever det. Så jeg følger Ylva på det, på den, på det resonemanget. Så bare, jeg hadde bare lyst til å nevne at at denne hytten i dette hytteparadiset, som er ferieparadiset, som ble sagt, er kanskje ikke en sånn, det er kanskje ikke en pampehytte da, sånn helt, det er ikke innlagt strøm, det er ikke innlagt vann, bare sånn at vi husker det også når vi snakker om saken. Jeg synes vi på en måte kanskje nesten diskuterer litt forbi hverandre. Mener du, Eivind, at det ikke er grunn til å ta noen mer forbehold i titel og ingress og i hovedvinkling på saken her? Synes du at den står seg helt godt? Nei, men det er altså det er åpenbart mulig å problematisere det. Men jeg synes ikke det er nok til at det er et brudd på pressetikken. Jeg vil bare følge opp det også, for det er liksom, og det er jo kanskje det helt konkrete her, sant? Altså, burde Fredrikstad Blad tatt mer forbehold i ingress og i sak? Ja, det burde de utrolig gjort, sant? Men er det nok til at de blir felt på 3-2, gitt den informasjonen de hadde da på publiseringstidspunktet? For meg, så jeg har vært usikker hele veien, og jeg følger Eivind på hans resonemang her også, og jeg synes ikke det er et brudd på 3-2. Da har vi... Ja, jeg lurer på... Eirin, hva tar du? Ja, det er egentlig bare samme som Ylva, at det også står i sak nummer 2 at han har postet utallige bilder fra gratis hytta han disponerer. Så det... Jeg mener også at det burde vært tatt mer forbehold. Ja, så du tenker at det er et brudd på 3-2? Mhm. Mm. Så kan jeg bare si, altså grunnen til at vi har innstillingen er felles på bare artikkel 2 er at ja, vi ser også det gratis ut av det i de 3 og 4, men der er det litt mer nyansert bilde som kommer frem. Men det ikke er den samme, sant, i samme inngangen. Og, ja. Så det er jo vært i tvil i sekretator da, bare for å si det. Bare en sånn kuriositet, så står det også les mer om, og så står det Solviken feriehjem, Vidar Skei, gratis hytte, skatteetaten. Så da en egen link til tema gratis hytte. Mm. Ja, da er, sånn som jeg oppfatter det, ganske delt i utvalget. Jeg hadde egentlig tenkt at for min del at
at det ikke gikk mot felles her, men... Hvordan... Det som må skje er at PFU tar en flertallsavgjørelse. Ja, det var akkurat. Og så får man vurdere om man skal ta en dissens fra et mindretall eller ikke, eller man slutter seg til. Jeg støtter brudd på 32. Da er det et flertall. Mm. Jeg tror du får... jeg tar en dissens på den også. Jeg gjør også det. Ja, da er det en 4-3-beslutning på den. Ja. Så er konklusjonen... Da er konklusjonen at Fredrikstad Blad har brutt god presseskikk.